Hei, jeg heter Cedric Enger Burbø. Jeg 18 år. Kommer fra Høyanger i Sogn og Fjordane. Går på landeveissykling på NTG Bærum. Mine beste resultat så langt, det nummer 9 i verdensmesterskapet i Doha og 10 i Europamesterskapet i Frankrike. Mitt forbilde Peter Sagan. Hvorfor? Jo, det fordi han gjør masse kult både på og av sykkel. Min største heiagjeng, det vil jeg si, mamma og pappa. Og det fordi de offrer seg å si alt for at det skal lykkes. Mitt mål for fremtiden, det først og fremst å bli proff. Og deretter bli så best som mulig.